Sørlef Dikar vil vi høre mer fra senere. Han er en av våre hovedtalere, eller han er vår hovedtaler, og han representerer vårt overhode, da den femte kalifa. Og jeg gjorde en feil ved å kalle ham Sir Iftikhar Ayaz, for når man er sør, så er man kun Sir Iftikhar, har jeg skjønt. Nå har ordet kommet til Ingvild Stubb, som statssekretær. Tusen takk for det. Kjære alle sammen, takk for den hyggelige invitasjonen som dere har sendt til statsminister Erna Solberg. Hun har bedt meg overbringe en varm hilsen til dere alle sammen, og beklage at hun dessverre ikke har anledning til å være til stede her i dag. Det er et viktig initiativ dere har tatt med denne konferansen. I en tid som for mange føles mer usikker enn på lenge, er det godt at noen setter fred og harmoni på dagsordenen, slik dere gjør. Dere har jo reist en rekke problemstillinger i invitasjonen og i åpningsfilmen vi fikk se. Og deres engasjement mot vold og radikalisering er et engasjement som vi deler. Mange land og mange byer verden over, inkludert Oslo, har fått merke konsekvensene av voldelig ekstremisme i de siste årene. Vi har blitt minnet brutalt på at kampen mot terror, mot radikalisering, mot voldelig ekstremisme på ingen måte er over. Den pågår i våre egne samfunn hver eneste dag. Som statsministeren har sagt, terroristene snakker ikke samme språk som oss som er her. Der vi bruker ord, bruker de våpen. Der vi vil forene, vil de ødelegge. Spre frykt og splitte. Men vi skal stå samlet, og vi skal stå oppreist. Vi skal ikke la oss bringe ut av fatning. Vi skal ikke la oss skremme. Vi skal forsvare og hegne om våre verdier. Vårt levesett. Vi skal holde fast ved tilliten. Det er få som kjenner bedre enn dere i Ahmadiyya-bevegelsen til hvor farlig polarisering kan være, og hvordan minoriteter i et samfunn kan bli forfulgt. Også det er et engasjement vi deler. Fra regjeringens side, fra Norges side, så er vi opptatt av religiøse minoriteters situasjon. Vi tar det opp i mange fora og i mange møter. Og vi støtter programmer og prosjekter i mange land for å fremme interreligiøs dialog og for å forebygge ekstremisme. Men arbeidet med å bygge inkluderende samfunn er jo også viktig, ikke minst viktig her hjemme, og noe vi jobber med når vi snart skal legge fram en stortingsmelding om integreringspolitikk. Vi kommer ikke unna at det til syvende og sist er mennesker som integrerer, at det er i de gode møtene vi integrerer, og da er det vi, alle vi, som bidrar til den integreringen. Vi håper at alle vil bidra i det arbeidet, og trossamfunn som Ahmadiyya-menigheten har ikke minst en viktig rolle å spille. Jeg er glad for deres engasjement og det viktige initiativet dere har tatt i dag. Men ikke minst er jeg glad for at dere, og etter det jeg har fått høre, ikke minst den aktive kvinnebevegelsen dere har i menigheten, stadig jobber i det daglige, helt konkret, for et fredelig og inkluderende samfunn. På vegne av statsministeren så vil jeg takke for dette initiativet, takke for deres engasjement og ønske lykke til med konferansen. Neste taler er Peder Weidemann Eikseth, politisk rådgiver, og det er på vegne av utenriksministeren. Tusen takk for det. Kjære venner, tusen takk for invitasjonen. Utenriksminister Børge Brende hadde dessverre ikke anledning til å være her i dag, så han har bedt meg om å fremføre en hilsen på hans vegne. Tro
tro er viktig for mange. Men trosfrihet, toleranse og fred er viktig for oss alle. Og når tro ikke respekteres, rører det ved en helt vesentlig menneskerettighet. Retten til å kunne velge å praktisere egen tro eller livssyn. Retten til å være deg selv. Dessverre opplever vi stadig oftere at religion og tro får dominere i mange av verdens mange konflikter. Dette har gjort at religiøse minoriteter har blitt utsatte grupper og sårbare i konflikter. I konfliktene i Syria og Irak kommer dette spesielt tydelig frem, men også i Nigeria og Somalia. Norge vil fortsatt kjempe hardt for å bekjempe religiøs vold og radikalisering. Vi er et land som står og ser på når religiøse minoriteter forfølges. Norge skal være en klar stemme og i arbeidet aktivt for beskyttelse av alle religiøse minoriteter og etniske minoriteter. Dette tar vi også opp i samtaler med andre lands myndigheter og blant annet i FNs menneskerettighetsråd. Vi setter i den forbindelse stor pris på den informasjonen vi mottar fra dere og de mange gode samtalene dere har hatt med medarbeidere i Utenriksdepartementets minoritetsprosjekt. Diskriminering basert på religiøs tilhørighet og livssyn er også et problem i etablerte demokratier. Både i sør og i nord, både i øst og i vest. Vi vet at ahmadiyyaene i mange land diskrimineres og forfølges. Det er ikke bare sterkt beklagelig, men også uforståelig. All den tid vi vet at dere står for kjærlighet og toleranse. Venner, det viser også dagens arrangement, som er gitt tema fred og harmoni. Det er flott at dere med denne konferansen kan bringe oppmerksomheten vår mot viktigheten av mangfold og toleranse. Jeg kan forsikre dere om at Utenriksdepartementet og regjeringen fortsatt vil vie religiøse minoriteter, situasjon, stor oppmerksomhet. Regjeringens egen handlingsplan mot radikalisering og voldelig ekstremisme blir viktig i det arbeidet. Det samme er konferanser sånn som den dere arrangerer her i dag. På vegne av utenriksministeren vil jeg takke for anledningen til å komme her i dag og ønske dere masse lykke til med gjennomføringen av konferansen. Takk for meg. Neste taler, Raymond Johansen, som jo er vår byrådsleder. Salam aleikum. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Og tusen takk til Ahmadiyya-menigheten, som jeg opp gjennom mange år som næreste nabo har fått fantastisk respekt for. Det at dere som selv vet hva religiøs forfølgelse betyr, har tatt initiativ til et møte i toleransens navn, er bra og imponerende. Fortsett sånn. Det er et viktig initiativ. Vi lever i en verden med mye håp. Mye framgang. Millioner er løftet ut av fattigdom. Vi ser et afrikansk kontinent hvor det er mye håp. Mange lærer å lese og skrive. Mange skaffer seg jobb. I Asia ser vi mye det samme, også i Latinamerika. Men samtidig så lever vi i en tid hvor vi nå har en flyktningesituasjon som er så alvorlig som den var i 1946 i forbindelse med Indias oppløsning.
og India-krigen. Det betyr at det er mange mennesker internt i ulike land som er på flukt. Vi ser at det er mange som forsøker å komme til Europa. Vi ser at dette preger den politiske dagsorden i land etter land, og vi opplever at intoleransen og hatet er sterkere, og de lettvinte løsningene er flere. Dette må vi ha en motkraft i forhold til. Vi ser at religion får skylda for krig og konflikt, og vår evne til å vektlegge de grunnleggende årsakene som fattigdom og manglende framtidstro som vi ser i deler av Midtøsten, er ikke like vanlig å ha på den politiske dagsordenen. Her i Oslo har vi opplevd 22. juli 2011. Vi vet hva terror er. Vi vet hva intoleranse er. Og vi må ha en motkraft mot det, og her spiller de religiøse miljøene en betydelig rolle. Jeg tror mange av dere som sitter her vet hvilken rolle de ulike religiøse samfunnene i Oslo spiller for å hindre radikalisering, som har evne i sammen med skolen, i sammen med politiet, på et tidlig tidspunkt å kunne fange det opp, fordi vi lever i et tillitsbasert samfunn. Og det at vi lever i et tillitsbasert samfunn er ingenting å ta på selvfølge. Når vi nå skal fortsette arbeidet med inkludering, integrering, så er det viktig å fortsatt skape tillit. Den innsatsen som blant annet politiet har gjort i forhold til Groruddalen for å få ned kriminaliteten her, er intet annet enn imponerende, og den er basert på tillit. Jeg vil også benytte anledningen til å rette en advarende pekefinger. I denne tiden, de kreftene som spiller på deg og meg, vi og oss, som mistenkeliggjør andre på bakgrunn av tro eller legning, er ikke med å bygge opp det tillitsbaserte samfunn. Det tillitsbaserte samfunn som er et bolverk mot parallellsamfunn. Det er det vi opplever i deler av Sverige, i deler av Belgia, er at noen ikke lenger har tiltro til samfunnet. De bor i og lager et parallelt samfunn. Den eneste måten å garantere seg mot det på er åpenhet, toleranse, både fra det store samfunnet og fra de andre. Derfor er det viktig at dere har sånne seminarer. At man strekker ut en hånd, at man advarer mot de kreftene som ønsker å splitte og mistenkeliggjøre på bakgrunn av rase eller legning. Det er oppskriften på et parallelt samfunn. Så la oss også benytte anledningen til å slå en ring rundt det gode arbeidet som gjøres, rundt toleranse, rundt integrering, rundt det å inkludere mennesker gjennom å gi dem muligheten til å lære et språk, gjennom å gi dem muligheten til å ta seg et arbeid for å greie seg selv. Det er fyndord for oss i Oslo. Det er det vi jobber med. Vi ønsker at folk skal tidlig komme ut i barnehage, tidlig lære seg språk, kunne bli en del av samfunnet. Det er bolverket mot parallellsamfunn, og at vi sammen kan leve i trygghet. Det er det sikrere, mye, mye sikrere enn våpen og beskyttelse. Det at vi samtidig stoler på hverandre. Lykke til videre med et fantastisk viktig initiativ. Tusen takk. Neste taler er Trygve Slagsvold Vedum fra Hedmark. Og da må jeg få lov å si at jeg er daglig leser av Glåmdalen. Og når jeg da leser de heftige innlegg fra dem som er for ulvejakt og dem som er mot,
da skjønner jeg godt at det er krig, eller blir krig. Men det skal, du skal ikke snakke om ulvejakt. Hva vet du om det? Ja. Nei da. Veldig hyggelig å være her. Og jeg er så religiøs nysgjerrig. Så egentlig så har jeg lyst til å fatte litt kosseri om deres tro og deres spredning. Det må jeg be om en annen dag. For jeg synes det religiøse mangfoldet er et sånt gode. Hvis vi legger forståelse og respekt til grunn. Og jeg ser at dere har respekt som et av deres motorer. Og hvis du går til latin, så betyr jo respekt egentlig å gjense. Å se igjen. Og det er jo derfor det er så fint at vi kan møtes og se hverandre. Men jeg har lyst på å dra opp noe av de mest fredsskapende som finnes. Jeg har det i lomma. Og hva er det jeg har her? Det er ris. Og det er mat. Vi skal ha dette på. Og hvis du tar opp risen, så er det 3/4 av det du og jeg spiser. Det er enten ris, hvete eller mais. Og jeg har lest en del historie, og når vi snakker om fred, spesielt vi som har en akademisk utdannelse, så snakker vi alltid om orda. Når du ser på historien, når du ser på sammenhengen mellom mat og fred, så er det nesten 1-1. Vi kan ta den franske revolusjonen. Hva var det som skjedde i forkant av den? Og det var uavhengig europeisk landbruk etter en vulkanutbrudd på Island. Det ble opprør. Og så husker vi som har lettest historie om at hvorfor kan dere ikke spise kaker? Og så var noen av oss satt i utenrikskomiteen for noen år siden. Vår kollega Solø som betalte etter meg, og jeg og noen andre. Vi var i reise til Kairo, rett i etterkant av den arabiske våren. Og det var en veldig, da var det liksom optimismen var fortsatt rådende. Men en av de parolene som var på gata i Kairo, som var veldig lite fremme i norsk offentlighet, det var brød, frihet og sosial rettferdighet. Brød, frihet og sosial rettferdighet. I den rekkefølgen. For hvis du så på situasjonen på gata i Egypt, så var det at matvareprisen nesten hadde doblet seg på kort tid. Og derfor jeg sier det, er at det blir det uro rundt mat, så blir det uro rundt alt. Og hvis dere ser på historien også i Syria, når du så før det eksploderte der, hvor mange som gikk inn fra landsbygda inn til byen etter uår i syrisk landbruk, så var det opp til 1,5 millioner mennesker. Så vet vi alle som sitter her, at det er sammensatte årsaker til fred, til krig, til konflikt. Men en av de viktigste driverne til konflikt, det er grunnleggende sosial urettferdighet. Og at folk ikke har det mest elementære av alt, nemlig mat. Og hvis du skal forstå noe av det grunnleggende engasjementet mitt for drømmepolitikken, er at i dag så er det fortsatt sånn at hver niende menneske her på jorda går og legger seg sulten. Hver niende person gjør det. Over 800 millioner mennesker gjør det. Og hvis vi ikke klarer å gi det menneskeverdet at folk får mat, så klarer vi ikke å skape fred. Og en del av dere har bakgrunn fra Pakistan. Og hvis du ser blant annet i Pakistan, og du ser på det som skjedde med den grønne revolusjonen på 60-70-tallet med økt ris- eller hveteproduksjon, der man nesten doblet det, og man klarte både i India og Pakistan å mette mange flere munner, så er det fantastisk hva vi mennesker klarer å skape hvis vi vil. Og det må vi også huske som bor i dette rike, velfredde landet her, at det er så mange som mangler elementære. Så jeg var sikker på når jeg så talelista, at så mange andre ville være flinke til å si ting om frihet, respekt, likhet og fred. Så tenkte jeg at mitt perspektiv kunne være det mest grunnleggende av alt, nemlig maten. For blir det uro rundt maten, så blir det uro rundt alt. Så takk for meg, en glede å være her, jeg gleder meg til å komme igjen. Den som nå står på listen er Jan Bøhler. I sted så tenkte jeg at jeg da skulle si Groruddalens store sønn, men så kommer vi til å plutselig tenke på at det står jo en stor sønn på en sokkel rett her nede, Trygve Lie.
Og så har vi hatt Raymond Johansen, som også er en stor sønn av Groruddalen. Men han, jeg får si det sånn at Jan Bøhler er en av Groruddalens store sønner. Vær så god, Jan Bøhler. Ja, tusen takk. Jeg har jo litt hevd her i området da. Familien min flytta inn her i 1921. Rett nedover i bakken her, så da var det bondegårder her, og da har området vokst på seg. Men det er mange viktige verdier som står seg, og som vi må ta vare på. Og når vi snakker om hvordan skape fellesskap, trygghet, harmoni, fred, som er tema her i dag, så tenkte jeg på, hvis jeg skal ta min lokale vinkel på det. Jeg ser flere fra politiet her i dag. Det er veldig, veldig viktig og veldig bra at moskeen har så godt samarbeid med politiet, og at man skaper tillit, åpenhet, har en trygghet i det i samarbeidet, for det er mange land hvor man ikke har det forholdet til myndighetene og politiet. Og det er grunnleggende for oss her i Groruddalen og på Furuset. Det er jo påstander, når vi tenker på hvordan skape harmoni, samhørighet, så er det jo påstander i dag om at vi har parallellsamfunn i Norge og i Oslo. Og et av stedene man snakker om parallellsamfunn, det er Furuset, når man tar opp den diskusjonen. Og jeg mener jo at det er ikke riktig at vi har det, på noen måte. Men jeg mener samtidig at vi må ta det på alvor. Altså jeg husker for noen år siden, våren første halvår 2006, da hadde det vært 10 skyteepisoder på Furuset i det første halvåret. Og da kan du si, da var vi engstelige for om vi ville ha fred, harmoni, trygghet på Furuset imellom alle oss som bor her med forskjellig bakgrunn. Og da var det at, og da må vi snakke om det når vi har sånne situasjoner. Det var gjengmiljøer og sånn som var dominerende. Vi ser reportasjer i går og i dag i Aftenposten om hvordan, hvis man lar kriminalitet, utrygghet, gjengmiljøer herske, som man har ikke greid å stoppe i deler av områder i Göteborg, andre områder i Sverige, andre områder i Europa, da får man ikke harmoni som moskeen har arbeidet for. Da får man konflikt. Da får man ikke åpenhet, tillit til myndighetene, tillit til politiet. Og vi satte jo da i gang et arbeid, og jeg må si veldig mye takket være politiet som startet et gjengprosjekt med Stovner politistasjon, viktige bidragsytere, politiet sentralt. Jeg ser sjefen i Oslo politidistrikt er til stede her i dag. Det er kjempefint, veldig viktig. Og startet et gjengprosjekt som varte i hvert fall 4 år, og man var tett på miljøene. Vi startet nærmiljø her. Jeg ser Furuset idrettslag er representert her i dag, Furuset Forum, og startet forebygging. Groruddalssatsingen bygde opp området her med mye mer attraktivt, åpent, fint å være ute, fint å være sammen, møtes, skape møteplasser. Vi har fått nytt bibliotek på Furuset nå, som er en felles arena for å kunne bli integrert, få kunnskap, men samtidig et sted å være sammen, oppleve hverandres kultur. Altså alle de tingene med forebygging, med politiets innsats mot de som drev destruktiv kriminalitet. I dag så er det i hvert fall kriminaliteten i området er i hvert fall redusert med 60% siden den gang. I Oslo har vi hatt, i så oversikt i dag i Aftenposten, det har vært 20 drap bare i Göteborg i gjengmiljøene siden 2012. I Oslo har det vært 3. Og vi skal være glad for at politiet greier å gjøre den store forebyggende jobben som pågår døgnet rundt. Så det å skape åpenhet, tillit til politiet, tillit mellom alle aktører i samfunnet, arbeide hardt for integrering hver dag, er nøkkelen til å lykkes med fred, med trygghet, med forsoning i lokalsamfunnet vårt her på Furuset og ellers. Men vi må snakke om tingene når det oppstår problemer. Det gjorde vi i 2006, og det må vi fortsette med hele veien. Så i dag er jeg opptatt av hvordan vi jobber sammen i Groruddalen, moskeene, andre trossamfunn, frivillige organisasjoner, vi som jobber politisk, og politiet, bydelsutvalgene, alle jobber sammen imot ekstremisme. Og greier å
gjøre den jobben som ikke man gjør på konferanser, på konferansehotellet, på Gardermoen eller andre steder, hvor liksom ressurspersonene kommer, de som er høyt utdannet og godt integrerte, snakker om hvordan man skal liksom om idealene, mens den jobben som må gjøres med å kjenne menneskene som er i fare, de ungdommene som er i fare for å bli tiltrukket av ekstremisme, det er den virkelige jobben, og den virkelig vanskelige jobben, å få de i tale, de som melder seg ut. Og det er det folk i nærmiljøen her som kan gjøre. Folk i moskeene, andre som kjenner det helt ut til fingerspissene, hvem det er vi faktisk må oppsøke, faktisk må snakke med, hvem vi er bekymret for. Så i arbeidet mot ekstremisme må vi komme bort fra konferansefasen og ut i den praktiske, konkrete fasen, som er mye mer krevende. Og den pågår her i Groruddalen, og for å bare ta et annet godt tegn da, på at vi også lykkes, selv om vi må ta dette på alvor, det er at hvis man så også i Aftenposten går, 130 har reist til Syria bare fra Göteborg, altså fremmedkrigere fra Syria. I Groruddalen, jeg har jo nær kontakt med politiet, så man kan jo aldri vite dette nøyaktig, og skal ikke påstå at jeg vet det, men man kan sannsynligvis telle det på en hånd, altså antall fingre som har reist til Syria fra Groruddalen med 140 000 innbyggere. Så at vi må være klar over at vi det å snakke fred, harmoni, forsoning, det er et arbeid som pågår hver dag. Krever at vi deltar hver dag, og en ting som jeg vil appellere til alle som er aktive i moskémiljøen og så videre om, det er å være aktiv. Det er flott at man er aktiv i moskeen og seg imellom, men det er også viktig at man stiller opp i idrettslag, stiller opp i borettslag, tar på seg ansvar i lokalsamfunnet sammen med oss som har annen bakgrunn. At vi greier å jobbe sammen for å bygge det fellesskapet som skal til. Jeg er aktiv selv i idrettslag, i Grorud idrettslag er leder der. Vi har 80-90% med innvandrerbakgrunn av barn og unge som er medlemmer der, men vi har ikke det som ledere. Det må jeg bare si åpent, det har vi ikke som ledere. Der er det mange av oss som har mer sånn tradisjoner for å være med i idrettslag med etnisk norsk bakgrunn som tar hovedjobben. Det er veldig viktig å oppfordre folk som er i moskeen og andre miljøer som er aktive på sine fronter til å også bli aktive i det som er fellesskapet vårt. Så jeg vil veldig glad for initiativet til denne konferansen også, og for å bli invitert hit. Det er veldig mye å snakke om. Dere har sikkert hørt Trygve som har foran meg snakket om mer store linjer i verden, men det er også viktig å snakke om linjene lokalt. Her hvor vi lever og er, og hvor familien min har vært siden 1921, jeg har tenkt å fortsette å være i nærområdet. Her er det flott. Jeg oppfordrer alle til heller å flytte til Groruddalen enn å flytte herfra, for det er veldig mye å lære og veldig mye å oppleve. Veldig mange mennesker som har mye å gi, og som bygger dette lokalsamfunnet sammen, sånn at det ikke blir noe parallell samfunn her. Men det er en jobb som vi gjør hver eneste dag sammen. Tusen takk. Neste taler er Kristin Vinje, stortingsrepresentant, som sitter i, jeg måtte virkelig lære med dette her, for komiteen har endret så mange ganger navn i løpet av min levetid, som er ganske lang. Nå heter det Kirkeutdannings- og forskningskomiteen. Ja, tusen takk skal du ha, og kjære alle sammen, og tusen takk for muligheten til nok en gang å få besøke dere her i moskeen på Furuset. Jeg har vært her flere ganger, og jeg setter stor pris på det arbeidet dere gjør. Vi liker jo å si at vi i Norge bor i et veldig fredelig land, vi bor i et lite land, vi har det veldig godt. Norge er jo kåret til et av verdens beste land å bo i mange ganger, og det er noe vi skal ta vare på, og det skal vi være stolte av. Men likevel så ser vi at det er ikke alle som har det like bra. Det er mange som sliter med rus, med psykiatri, det er mange barn som blir mobbet. Og det finnes mange folk fra ulike samfunn med bakgrunn og kultur som gjør at vi får konflikter. Det oppstår av og til utrygghet, mistenksomhet og skepsis og konflikt. Og det må vi ta på alvor. Det er mange som har vært inne på det som har skjedd i den siste tiden med masse uro, terror, angrep og så videre i verden. Og vi har også mye diskusjon her på grunn av den migrasjonssituasjonen vi har i verden. Og det er krevende. Migrasjon, det utfordrer oss i tros- og livssynspolitiske spørsmål. Men vi må velge samtale og dialog, det er det eneste vi kan gjøre for å skape trygghet og et godt samfunn for alle. Og vi må møtes ansikt til ansikt, og vi må forstå hverandre på beste måte. Det
debatt om religion er faktisk ganske aktuelt her i Norge og på Stortinget for tiden. Vi er i sluttfasen av en lovsak på Stortinget som skal gjøre den norske kirken til et eget rettssubjekt og fristille kirken fra staten. Og den lovendringen vi skal gjøre, det vil i Norge forandre en mange hundre år i tradisjon med veldig tette bånd mellom staten og kirken. Og de endringene i kirkeloven er et viktig skritt mot en helhetlig lov for tros- og livssynssamfunn i Norge. Og det er veldig bra. Vi vil også få en egen stortingsmelding som tar for seg en helhetlig politikk for tros- og livssynsfeltet. Og det er også veldig bra, og det betyr at vi kommer til å få mange debatter hvor vi skal få diskusjon om hva livssyn og trossamfunn betyr. Og vi skal sørge for at vi har en politikk som skal ha en bred oppslutning, og som skal behandle alle livs- og trossamfunn likt. Og jeg kjenner jo til bakgrunnen for blant annet deres livssyn, at dere er blir forfulgt i mange land, og det er grusomt, og det minner oss om at det er viktig å respektere hverandre for tro og livssyn. Men like viktig som en sånn stortingsmelding, så er det at vi får opp den involverende debatten om tros- og livssynspolitikk som vi i fellesskap skal ha eierskap til, så vi kan diskutere problemstillinger og løsninger, sånn at vi kan komme ut på de praktiske løsningene som foregående taler snakket varmt om. Men kjære venner, uansett, hverken overordnede prinsipper, myndigheter eller politiske avtaler kan på en måte løse våre samfunnsutfordringer. Sivilsamfunnet, dere som er her, dere som deltar i foreningslivet, i idrettsarrangementer og aktiviteter, alle sosialarbeidere, kunstnere, leksehjelpere, dere har leksehjelpere blant deres medlemmer, det har jeg møtt mange ganger. Det er også utrolig viktige elementer for å skape gode relasjoner som har med et godt samfunn og god integrering å gjøre. Men på samme måte som Trygve Slagsvold Vedum valgte seg mat, som er utrolig viktig fredsskaper og viktig for kommunikasjon, så vil jeg trekke frem verdien av utdanning. Verdien av en skole som gir muligheten til alle. Jeg vet at dere i deres menighet også er veldig opptatt av utdanning. Det ser vi også her. En person som gir sin datter en god oppdragelse, og så videre. Det er veldig bra. Og derfor så er det viktig at vi satser tungt og målrettet på utdanning. Det er et kinesisk ordtak som jeg skal si på engelsk, som sier «Don't give a man a fish, teach him how to fish». Og hvis vi ser utover våre egne landegrenser, så finnes det så mange som 60 millioner barn og unge som ikke får grunnleggende utdanning. Og det er gjennom utdanning man kan skape fred og harmoni. Det er gjennom kunnskap og utdanning man skaper muligheter for å forstå hverandre bedre, selv om man kommer fra ulike land og kulturer. Det er gjennom kunnskap vi blir tryggere, fordi vi vet mer, og da kan vi også forstå hverandre bedre. Det er gjennom utdanning man kan få unge ut i jobb og redusere arbeidsløshet og sikre økonomisk trygghet og vekst. Og det er ingen tvil om at et krafttak for utdanning er en god investering gjennom å skape grunnlag for demokrati, og redusere verdens fattigdom. Derfor er det viktig at Norge tar en global lederrolle i utdanning for alle, og der har vår egen statsminister Erna Solberg i flere år engasjert seg for å løfte jenters rett til utdanning, og regjeringen har trappet opp innsatsen til utdanningsbistand kraftig de siste årene. Og det innebærer særlig en styrking av utdanning for jenter og kvinner, og for barn i krise- og konfliktområder, for å hindre tapte generasjoner. Norge har tatt initiativet for å samle hovedaktører som kan bidra til økt politisk vilje til å nå FNs tusenårsmål om universell tilgang til skolegang. Og i sommer så inviterte Erna Solberg til toppmøte for utdanning for utvikling, der regjeringssjefer og ministre fra over 40 land, internasjonale organisasjoner og globale pådrivere deltok. Også fredsprisvinner Malala Yousafzai, som fikk fredsprisen nettopp for sitt engasjement for jenters rett til utdanning, deltok på den konferansen. Og hun har jo sagt, igjen på engelsk, «With guns, you can kill terrorists. With education, you can kill terrorism». Kunnskap, mangfold, maktspredning og verdiskaping, det er grunnleggende verdier for Høyre.
Jeg tror at det aller beste du kan gi et barn, det er tryggheten på seg selv, troen på seg selv, selvtillit. Det er i grunnen det det handler om. Hvis du klarer å lære barn trygghet og gir kunnskap, så klarer du å bygge et trygt samfunn nedenfra. Jeg har lyst til å avslutte med å lese et lite dikt som heter «Et liv i dine hender» av Dorothy Law Holte. Og det lyder som så. Et barn som blir kritisert lærer seg å fordømme. Et barn som opplever fiendtlighet lærer seg å slåss. Et barn som blir gjort til latter utvikler sjenanse. Et barn som opplever skam lærer skyldfølelse. Men et barn som blir møtt med toleranse lærer seg tålmodighet. Et barn som blir oppmuntret lærer seg tillit. Et barn som får ros lærer seg å påskjønne. Et barn som blir behandlet rettferdig lærer seg rettferdighet. Et barn som får oppleve sikkerhet lærer seg å føle tillit. Et barn som blir satt pris på lærer seg å være fornøyd med seg selv. Og et barn som blir akseptert og møter vennskap lærer seg å føle kjærlighet til verden. Tusen takk for oppmerksomheten. Den neste taler er Billy Taranger, som er fylkessekretær og leder for Østlandet Kristelig Folkeparti. Guds fred. Ja, det passer godt å begynne slik i en fredskonferanse, i en religiøs setting, og for en KrF-politiker. Vi er alle Guds barn, og derfor skal vi også alle kjempe sammen i fellesskap for fred. Og jeg er veldig glad for at dere har tatt initiativet til denne fredskonferansen her i Oslo. Jeg har deltatt på 3 Ahmadiyya-konferanser i Brussel og i London, men det er jo litt langt å reise dit, så mye bedre at dere har det her i Oslo, så vi kan bare ta T-banen. Det setter vi pris på. På disse 3 konferansene i utlandet så har jeg møtt Hans Hellighet Kalifen, og jeg har vært imponert over hans menneskekunnskap, hans innsikt i politikken, og også hvor opptatt han har vært og er av å skape fred. La meg få lov til å sitere ifra en av hans taler som jeg deltok på. Verden har blitt en global landsby. Om vi mangler gjensidig respekt og ikke står sammen for å fremme fred, vil det ikke bare ramme en lokal landsby, by eller land, men faktisk til slutt føre til ødeleggelse av hele verden. Det innebærer at vi alle sammen må stå sammen. Og jeg er veldig glad for den utstrakte hånden fra Ahmadiyya-bevegelsen om at vi skal stå sammen, og vi tar med glede imot akkurat den hånden. Vi skal aldri hvile, men benytte enhver mulighet til å arbeide for fred. Vi må stå sammen over landegrensene, over etniske skillelinjer og språklige barrierer, politisk uenighet og religiøs divergens. Intet av dette skal hindre oss i å arbeide hånd i hånd for fred. Men fred, det å skape fred, det er mer enn ord. Vi må også gjøre noe. Så det er vel og bra med en fredskonferanse med mange gode taler, men vi må også være aktive. Det er derfor veldig inspirerende å være på konferansen deres og se utstillingen av det gode internasjonale humanitære arbeid som Ahmadiyya-bevegelsen gjør. Og det er en tradisjon som vi også er sterk i her i Norge, hvor vi er opptatt av å hjelpe mennesker, ikke med ord bare, men nettopp med aktiv handling. Og Kalifen understreket i en personlig samtale som vi hadde nå i London, at vi må hjelpe både i vårt eget land, men også i nærmiljøene, der hvor flyktningene er i dag. Og det er viktig for oss,
fordi det er med og hindrer ustabilitet og divergens og opprør i våre egne land. Så derfor er jeg glad for det arbeid som dere driver i de forskjellige landene. Og jeg er også glad for at jeg tilhører et politisk parti som er opptatt av 1% av vårt nasjonalbudsjett skal brukes til internasjonal bistand, og jeg understreker internasjonal bistand. Så på den måten så står vi også sammen. Så takk for den utstrakte hånden som dere rekker til oss andre, og vi vil gripe den og stå sammen og arbeide for fred både i Norge og internasjonalt. Og Gud velsigne oss alle. Und dann werden wir ein bisschen Deutsch hören, denn jetzt kommt Gulfam Malik. Der ist Repräsentant bei der Landestag, glaube ich, in Hamburg. Also, nun ist Gulfam Malik, der kommt aus Deutschland und er ist Mitglied von dem, was wohl Landestag in HBF stimmt, in Hamburg. Han holder da talen på tysk, til glede for meg blant annet, og så kommer det en engelsk oversettelse etterpå. Bitte. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des immer Barmherzigen. Sehr geehrte Herr Iftikhare Yasab, sehr geehrte Amir Sab und meine Damen und Herren. Assalamu alaikum. Good evening, grüß Gott. Amir Sahab, danke für die Einladung. Wenn wir morgens in der Zeitung schauen oder die Nachrichten sehen oder hören, dann wird uns schnell klar, dass für heute gewählte Thema in erster Linie nicht nur eine Botschaft, sondern fast schon auch ein Hilferuf ist. Tief im Inneren wünscht sich jeder Mensch Frieden, wünscht sich Zusammenhalt in seiner Familie, in seiner Stadt und in seiner Welt. Eine Welt, in der es noch immer schwer ist, uns als Menschen den Frieden und den Zusammenhalt zu geben. Aus der Geschichte und aus der Gegenwart müssen wir leider erkennen, dass wir noch weit davon entfernt sind, unser Wunsch nach Frieden und Zusammenhalt tatsächlich auch zu realisieren. Dass wir noch nicht gelernt haben, was diese Begriffe eigentlich für uns bedeuten. Die Menschen haben offenbar sehr unterschiedliche Vorstellungen davon. Unterschiedliche Vorstellungen und Auffassungen sind nicht unbedingt etwas Schlechtes. In einer Demokratie gehört die Vielfalt der Meinungen und die Möglichkeit, seine Meinungen auch zu sagen dazu. Aber Terror, Extremismus und auch Fremdfeindlichkeit versuchen vehement Frieden und den gesellschaftlichen Zusammenhalt zu zerstören. Dieser permanenten Bedrohung können wir nur entgegentreten, wenn wir mit allen Menschen, auch Andersdenkenden, in den Dialog treten, uns austauschen, uns kennenlernen. Im Koran heißt es, O ihr Menschen, wir haben euch von Mann und Weib erschaffen und auch zu Völkern und Stämmen gemacht, dass ihr einander kennen möchtet. Wahrlich, der Angesehenste von euch ist vor Allah, der den unter euch den Gerechtigsten ist. Sehe, Allah ist allwissend, allkundig,
Sura 49, verses 14. Gerade die feigen Anschläge in Brüssel, in Paris und auch in Lahore haben wieder gezeigt, wie wichtig dieser Dialog wäre. Wir müssen miteinander reden, eben nicht übereinander. Für mich als Politiker ist es eine der größten Herausforderungen, dieser Dialog vor Ort zu fördern. Das ist nur ein kleiner Baustein im großen Weltgeschehen. Aber irgendwo muss man anfangen. Und das tut man am besten in die örtliche Community. Da, wo Gemeinschaftsgefühl und Zusammenhalt geliebt wird. Zusammenhalt beginnt in der eigenen Kommune und dient als Grundpfeiler für den Zusammenhalt auf größter Ebene. Zurzeit sehen wir uns in Europa vor die Herausforderungen gestellt, Menschen zu helfen, die geflohen sind vor den Konflikten in ihren Ländern. Bei aller Hilfsbereitschaft löst das zunächst fremde, unterschwellige auch Ängsten aus. Und wer Angst hat, handelt oft irrational. Und es gibt viele Ängste. Das ist nur allzu menschlich. Unsere Antwort darauf kann nur sein, wo plötzlich Menschen aus unterschiedlichen Kulturkreisen mit unterschiedlichen Gesellschaftsstrukturen aufeinandertreffen, müssen wir in den Dialog treten, müssen die gegenseitigen Ängste im Kennenlernen und Dialog überwinden. Wir sind zu Recht stolz auf gemeinsame gesellschaftliche Werte. Unsere gesellschaftliche Verantwortung liegt daran, diese Werte zu verteidigen gegen Extremismus, Gewalt und Terror. Was bedeutet das für uns? Wir müssen unsere Bemühungen für eine echte Integration verstärken. Denn Integration ist notwendig für den gesellschaftlichen Zusammenhalt. Sonst entstehen Parallelgesellschaften. Integration ist erst dann gelungen, wenn sich die Zuwanderer als Bürger ihrer neuen Heimat stehen. Wenn sie einfach als Mensch, als Nachbar angesehen werden. Der Prophet Mohammed, Friede sei auf ihm, sagte, Liebe zum eigenen Land ist ein Teil des Glaubens. Und das muss vor allem den jungen Menschen nahegebracht werden. Denn Extremismus und die Radikalisierung von Jugendlichen ist die Brutstätte von Terrorismus. Und diese teuflische Saat findet dort einen Nährboden, wo die Jugendlichen keine Perspektive haben. Frieden und Zusammenhalt braucht Perspektive für alle Menschen. Wir brauchen den Dialog mit allen Menschen, ganz im Sinne unseres Glaubens, der eine Friedensbotschaft ist. Und in diesem Sinne wollen wir gemeinsam für diesen Frieden unter den Menschen einstehen, für uns und alle Kinder dieser Welt. Vielen Dank. Danke. Danke schön, Gulfan Malik. Og nå kommer engelsk oversettelse med Rashid Bajwa. Mm-hmm.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum and good evening. Amir Sahib, thanks for the invitation. Every time we open the newspaper or listen to the news, we see that today's chosen topic is not just a message. Indeed, it is an appeal for help. Everyone wishes peace in his heart. He wishes cohesion in his family, in his city, and in his world. In a world in which it is difficult for us to live in peace and cohesion. From the past and present, we have to recognize sadly that we are far away to establish our wish for peace and cohesion, that we haven't learned yet the meaning of these terms. Apparently, people have different perceptions about this. Different beliefs and perceptions are not necessarily something negative. The diversity of opinions and the possibility to express them are a part of democracy. But terror, extremism, and also racism try to destroy peace and social cohesion. We can encounter these threats just through dialogue with all people, also with dissidents, through exchange of opinions and through recognizing one another. As the Holy Quran states, O mankind, we have created you from a male and a female, and we have made you into tribes and sub-tribes, that you may recognize one another. Verily, the most honorable among you in the sight of Allah is he who is the most righteous among you. Surely Allah is all-knowing, all-aware. Chapter 49, verse 14. Currently, the cowardly attacks in Brussels and Paris and also in Lahore have shown once again the importance of dialogue. We have to talk with each other and not about each other. For me as a politician, it is one of the most challenging tasks to promote this dialogue at the local level. This is just a small component in the larger scale of global affairs. But anywhere we have to start, and this we have to do in the local community. Here, the sense of community and cohesion are practiced. And cohesion starts in the local community and serves as a keystone for cohesion at the higher scale. Nowadays, we are confronted in Europe with the challenge to help people who fled their countries because of conflicts. Apart from the willingness to help, the alien initially causes fears. And one who fears acts irrationally. And there are many fears. This is all too human. To this, we can just respond that where suddenly people of different cultural background and social structures clash, we have to engage in dialogue. We have to overcome the fears through dialogue. We are proud of our common social values. Our social responsibility lies in defending these values against extremism, violence, and terror. So, what does it mean for us? It means we have to strengthen our efforts for a real integration, because integration is necessary for the social cohesion. Otherwise, parallel societies will emerge. Integration is successful when the immigrants see themselves as citizens of the new homeland and when they are being seen as neighbors. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "Love of one's country is a part of faith." And this has to be taught especially to the youth, because extremism and radicalization of youth are the breeding place for terrorism. And this infernality seed finds there a breeding ground where youth don't have a prospect. Peace and cohesion need prospects for all citizens. We need the dialogue with all citizens, like the proper sense of our faith that implicates indeed a message of peace. And in this regard, we want to advocate commonly for this peace among all human beings, among all children of this world, and finally among us. Thanks. Thank you. Tysk, engelsk, men nu tilbake til det norske. Og det er Hans Sverre Sjøvold, politimester i Oslo. Vår menighet har jo alle år hatt et meget godt og positivt samarbeid med politiet. Og det er en
både en glede og ære for oss, og at politimesteren finner tid til å komme. Ja, takk for invitasjonen. Det var bare hyggelig å komme hit. Jeg har jo vært her tidligere også. Og det å komme hit, det er ensbetydende med gjestfrihet, god mat og godt selskap. Det blir det fred av. Vi er svært glad for samarbeidet med moskeen deres. Dere har vært med i samarbeidsforumet fra starten. Og har også flere besøk på politihuset, både på samarbeidsmøter og vår tradisjonelle julefeiring. Dette er tillitsskapende aktivitet som vi legger stor vekt på. Det jeg synes har vært særlig hyggelig her i dag, det er jo at politiet får jo skryt. Det er vi fornøyd med. Jeg registrerte det i byrådslederens innlegg, og særlig til deg også, Jan Bøhler. Det er hyggelig at politiet blir fremhevet som en viktig aktør i lokalmiljøet for å skape gode relasjoner og skape tillit. Vi jobber etter den filosofien i Oslo politidistrikt, og har gjort det lenge før min tid, at det å skape tillit, det å skape gode relasjoner i fred, de kan vi spille på når det røyner på dersom tidene skulle endre seg. Og noe riktig gjør jo denne byen her. Politiet er en liten aktør, men en viktig aktør. Den store aktøren er jo kommunen, som gjør en fantastisk jobb i samarbeid med oss. Og samarbeidet politi og kommune tror jeg er viktig for å lykkes der hvor ting skjer, og der hvor ting kan gå galt. Jeg er helt enig i de som sier at vi må helt nedpå for å få til de gode tiltakene. Jeg er stolt av Jon Roger Lund, stasjonssjefen på Stovner, og hans kolleger som er her i dag, som gjør en fantastisk jobb hver dag for å sørge for at Groruddalen er et trygt sted å være, og ikke minst for å bygge og utvikle de gode relasjonene. Det er ikke bare her det jobbes godt, men jeg må si det er jobbet svært godt her i Stovner-krets i Oslo. Så det var egentlig du som burde stått der, Jan Roger, men politimesteren er litt mer gjevt av at det først skal være en konferanse. Vi gjør jo mye generelt her i byen for å skape tillit. Flere her har jo nevnt hvordan det kan gå galt. Det ble nevnt hvordan situasjonen har vært i Göteborg. Det var jo oppslag i Aftenposten i dag og var tidligere også. Jeg kommer nettopp fra et besøk i Brussel. Det er noe som ikke er bra rundt omkring. Og jeg har en avtale med politidirektøren som for øvrig skulle vært der, og han hilser. Og det er at det viktigste satsingsområdet for meg i Oslo politidistrikt, i tillegg til at vi skal gjennomføre en politireform, det er å sørge for at vi kan videreføre og ha en trygg by. Det innebærer god forebygging, god dialog med publikum. Vi satser også i tillitssporet ved å bekjempe hatkriminalitet. Der er Oslo politidistrikt et foregangsdistrikt når det gjelder å slå ned på hatefulle ytringer, og det er det mange av. Respekt, gjensidig respekt, er et viktig tema for å kunne skape tillit i et samfunn. Så jeg kan i hvert fall love en ting, at vi har all interesse av å fortsette arbeidet. Jeg takker for det gode samarbeidet nok en gang. Jeg gleder meg til mat etter hvert, så dette skal bli bra. Og jeg blir virkelig positiv og glad av å være her og høre alle de fine talene, alle de gode intensjonene. Men det er i det daglige vi må jobbe, og det er den gode relasjonsbyggingen som vil være helt avgjørende fremover. Så hjertelig takk for anledningen til å holde dette innlegget. Takk. Og neste taler, vår Vegard Solhjell, stortingsrepresentant SV, en velkjent person. Vær så god.
Kjære alle sammen, det er veldig hyggelig å være her. Tusen takk for invitasjonen. Og etter Trygve Slagsvold Vedum sin innlegg om brød, så kan man vel også si takk for maten. Vi lever i urolige tider, som mange har vært inne på, med terror i vår egen verdensdel. Mange opplever det og blir urolige av flyktningssituasjonen i Europa. Europa har også i mange land hatt en langvarig sosial og økonomisk krise med stor arbeidsløshet. Men hvis vi skal være ærlige, så er det vel kanskje aller mest sånn at vi på vårt kontinent, Europa, nå opplever ting som mange mennesker over resten av verden lever med og har levd med lenge. For mange land i verden har over tid tatt imot både millioner og hundretusenvis av flyktninger til sine land. Og den globale voldsomme ulikheten, det at mange ikke har jobb, det er dessverre alt for vanlig. 2016 er det første året i historien der, i hvert fall i nyere historie, der 1%, de 1% rikeste, har mer enn de 99% resten av oss i verden. Og terror er dessverre alt for vanlig i store deler av verden. Og jeg tenkte på det før jeg dro hit, det møtet med Ahmadiyya-menigheten jeg husker aller best, på Frogner, i det gamle huset der, etter et av de brutale terrorangrepene i Pakistan, som mange ble utsatt for. Og som også får meg til å tenke på det som vi kanskje ikke snakker noe om, nemlig at her i Norge bor det altså ganske mange mennesker som har venner og slektinger som lever tett på terrortrusselen og brutal undertrykking i et annet land, og som kjenner det tettere på kroppen enn veldig mange andre av oss. Men midt i det her så er det jo også sånn at vi lever i en verden som gjør enorme framskritt. Vi lever lenger, flere barn får utdanning, færre legger seg sultne, og tro det eller ei, det er mindre krig og konflikt i verden i dag enn det var for 10 eller 20 år siden. Og hvis vi skal si en ting som klarer å bringe de framskrittene, og som også her i Norge har gjort oss til det utrolig gode landet vi er, så er det der man klarer å bygge samfunnet på det vi har sammen og felles, på tvers av forskjeller, i stedet for å blåse opp og skape konflikt ut av de forskjellene. Og bygge et felles verdigrunnlag, noe som er en base. Og det er et arbeid som foregår her hver eneste dag, som mange talere har vært innom. Det er et arbeid som for det første skal bygge det verdigrunnlaget. Og hvis jeg skulle si i Norge, det kanskje aller viktigste, så er det jo at vi i Norge er et deltakelsesamfunn. Norske verdier er ikke bare det å være norsk, ikke bare grunnloven og menneskerettighetene. Det er også å delta. At alle har mulighet til å delta i arbeidslivet. At det gjelder menn, at det gjelder kvinner, og at det forventes av deg som kan. At alle barn går på skole. At man før det kan norsk og kan delta aktivt i skolen. At vi deltar i idrettslaget vårt, som veldig mange av oss gjør, og møter andre. At vi møter på foreldremøtene på skolen. Det er alle de møtene som binder oss sammen i det daglige, og som gjør Norge til Norge. Og som vi nettopp har hørt, som er den måten politiet også jobber på. Bygge alle de små møtene i det daglige, som gjør Norge til så mye mer enn bare det som er skrevet i en lov. Og så er det selvsagt en rekke andre norske verdier. Likestilling, demokratiet vårt, ytringsfriheten, og en ting som står på en stor plakat her nede. Vi forfekter et klart skille mellom stat og religion. Og som ikke minst er viktig for religiøse minoriteter. Nesten alle land er som Norge i dag, land der folk tror på ulike ting, har ulike livssyn og religioner. Og ikke minst enten det er Norge eller Pakistan, så er det viktig at alle da som dyrker et livssyn kan også stole på at staten vil likebehandle og være nøytral i forhold til alle, og at man har en likeverdig forhold til det. Og så er det helt mot slutten også viktig at man åpent kan snakke om og ta opp det som er vanskelig,
Og der ekstremismen får grobunn, og det som skaper hatet får grobunn. Sånn som vi i Norge har vært nødt til å gjøre etter den grusomme terrorangrepet den 22. juli, og som vi har mer å gå på. Både den terroren som kunne oppstå blant oss i vårt land, men også det hatet man kan oppleve. Se på hat, vet du, og hva politikere som Hadia Tajik må høre på fordi hun er muslim og kvinne. Eller Trine Skei Grande, som jeg har sett i aviser i dag. Eller Inga Marte Thorkildsen eller andre. Det hatet, og som mange også med minoritetsbakgrunn i Norge kan oppleve, kan ikke få bestå. Men det må selvsagt da snakkes om, blant de som kommer til Norge, der rekrutteringen til fremmedkrigere i Syria, til ekstremismen også er, og der det må tas opp i menighetene, der det må tas opp i lokalsamfunnet, i familiene, sånn at vi sammen kan hindre at den ekstremismen får gro, og at gutter og jenter blir rekruttert inn til det, vekk fra de sterke fellesskapene. Kjære dere, tusen takk igjen for at jeg får lov til å være her, for at dere også tar opp så viktige temaer, bringer sammen mennesker og politikere med helt ulik bakgrunn. Takk for meg. Den neste på listen er Kjell Engebretsen, som var stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet i mange år, og en virkelig mangeårig venn av vår menighet. Men dessverre han har måttet melde forfall. Og da blir den neste taler blir Kjell Magne Bondevik, som jo var både kirke- og undervisningsminister den gang det het det, og statsminister, og nå er leder for Oslo Senteret for Fred og Menneskerettigheter. Vær så god. Takk for det. Takk for invitasjonen. Og nå vet jeg at det har vært en lang, lang rekke talere. Så det er ikke så lett nå å komme med noe nytt. Og folk venter på mat. Og vi vet av erfaring at her er det god mat. Men jeg vil benytte sjansen til å si noen ord om et par aspekt ved fredsarbeidet. Først vil jeg få si at i en verden med så mange konflikter som vi har, så er det positivt med alle gode krefter som arbeider for fred og harmoni. Og jeg har opplevd dere i Ahmadiyya-menigheten her i Oslo som en slik kraft. Jeg har hatt anledning til å treffe dere flere ganger, og jeg vet at dere er virkelige fredsarbeidere. Og en takk til menigheten som i Norge ledes av Sartaj Khan, og takk også til Mahmoud Ahmad, som har vært ivrig for å få meg til å komme hit, og til alle andre gode krefter i denne menigheten. Det er viktig at vi som har ulik tro møtes. For noen år siden så var det flere røster som hevde at religion kom til å spille en mindre og mindre rolle i fremtiden, i det såkalte moderne samfunnet. De tok feil. Vi ser nemlig at religionen for mange og mange steder, kanskje med unntak fra Europa, for vi er alltid litt sånn spesielle på sidelinja, så har religionen fått en økende rolle i samfunnsdebatten. Og det registrerer jeg selv under mine mange reiser, både utenland som politiker tidligere, og nå som leder for Oslo senteret. Fordi vi hører om religion i forbindelse med mange konflikter, så er det farlig å gi religion et for stort ansvar for konflikt, vold og ekstremisme. Tidligere president Bill Clinton sa på en konferanse i Vate stede for noen år siden følgende i tre konkluderende punkt. Punkt 1. De fleste konflikter dreier seg om makt, politikk og ressurser. Punkt 2. Religion blir brukt og blir et dekke for politiske forskjeller. Og punkt 3. Derfor må vi fortsette med interreligiøs dialog. Pave Benedikt den 16. den forrige pekte også i samme retning da han erkjente at religion noen ganger har blitt brukt til å rettferdiggjøre krig. Men som han sa, vold er ikke forårsaket av troen i seg selv, men av de kulturelle begrensninger som troen er opplevd innenfor, og som den utvikler seg sammen med over tid. Religion blir altså misbrukt for å forsterke konflikter.
Og det har vi sett ulike steder. Vi så det i Nord-Irland, som det dreide seg jo egentlig ikke om religion, det dreide seg om forholdet til London og Commonwealth, men religion ble trukket inn. Vi så det i flere land på Balkan, vi har sett det i afrikanske land, og vi ser det ikke minst i det hellige land. Hvorfor egner religion seg for misbruk for å forsterke konflikter? Jeg tror et par grunner i så måte er viktig. For det første, religion betyr mye for mange av oss. Det rører ved noe sentralt i oss som menneske. Og for det andre, hvis noen påkaller Gud, sannheten, så gir det liksom synspunktet en ekstra tyngde. Ja, en udiskutabel tyngde. Og derfor kan religion så lett misbrukes. Og derfor blir det også etter mitt syn desto mer alvorlig når religion blir misbrukt. Det er ikke bare Hitlers godt mitt ond som representerer bruk av vold i religionsnavn. I jødisk, i kristen og i muslimsk historie finner vi flere eksempler på det. Jeg tror at voldstenkning ikke er en del av de store religionenes egentlige karakter. Men det er åpenbart elementer i dem som kan misbrukes for voldelige formål. Og det har vi mange eksempler på. Det har altså vært mange konflikter opp gjennom historien hvor religion har blitt en dimensjon. Men det er også viktig å huske at det i flere land i forsonings- og fredsprosesser har vært et samarbeid mellom religioner. Så langt tilbake som i middelalderen krysset varer av handel, og vel så viktig som det, ideer og kunnskap, grensene mellom det kristne vest og det muslimske orienten. Og opp til i dag, for eksempel i Sør-Afrika, i bekjempelsen av apartheid stod kristne og muslimer sammen. For å skape fred i det krigsherja Sierra Leone stod kristne og muslimer sammen. Og vi har andre eksempel på det samme. Derfor er det så viktig å bringe oss sammen i en dialog i stedet for og kjøre en konfrontasjonslinje. I en dialog så er det etter mitt syn to hovedformål. For det første, vi skal snakke åpent og ærlig om forskjellene i religion og kultur. Og så skal vi ikke nødvendigvis bli enige, men vi skal lære oss å leve fredelig med forskjellene og å respektere det. Og for det annet, vi skal prøve å identifisere noen felles verdier som vi kan bruke for å mobilisere til forsoning og fred. Jeg har deltatt i flere interreligiøse dialoger, både da jeg var politiker og nå i de senere år som leder av Oslo-senteret. Og særlig et interessant prosjekt vi hadde med tidligere president Khatami fra Iran, en dialog- og reformorientert mann, identifiserte vi fire klare felles verdier i Vesten og i den muslimske verden. Vi har menneskeverdstanken felles. Vi tror alle at vi er skapt av Gud med en ukrenkelig verdi. Vi har fredstanken felles. Det står mye om den, både i Koranen, i Bibelen og i andre hellige skrifter. Vi har rettferdighetstanken felles, både i forhold til den vertikale rettferdighet mellom Gud og menneske og den horisontale mellom mennesker. Og vi har respekten for det hellige felles, selv om det er ulikt hva som er hellig for oss. Dette er fire fellesverdier vi kan bruke for å mobilisere. Oslo-senteret er fortsatt engasjert i et prosjekt som går ut på å beskytte hellige steder fra å bli misbrukt og ødelagt under konflikt, som har skjedd mange ganger med formål å forsterke konflikten. En viktig del av religionsdialog må også være respekt for religionsfriheten. Den er nedfelt i FNs menneskerettighetserklæring, artikkel 18. Og religionsfrihet innebærer retten til å praktisere din religion, til å møtes om din religion, og det innebærer også retten til å konvertere fra en religion til en annen. Den blir i flere land ikke respektert i dag. Og det må det kjempes for. Ahmadiyyane er blant de som er forfulgt i flere land, og som ikke får respekt for sin tro.
Og jeg vil at dere skal vite at vi på Oslo-senteret har stått opp for og vil stå opp for deres rett til å tro som dere vil. Til slutt. Vi er alle mennesker skapt med en ukrenkelig verdi, like verdifulle med samme rettigheter. Og derfor har også alle rett til innflytelse på det samfunnet de lever i. Altså rett til å leve i et demokrati. Uten demokrati så vil folk før eller siden og med god grunn gjøre opprør. Og ofte blir det voldelig. Vi har sett det i land som Sør-Afrika, i flere afrikanske kolonier, i Burma, Myanmar og nå også i Europa, i Ukraina. Det er bare demokrati som i det lange løp kan sikre fred. Så derfor er demokratiarbeid, som nå har blitt Oslo-senterets hovedprogram, det er egentlig konfliktforebyggende fredsarbeid. Autoritære regimer undertrykker folk ytringsfrihet, forsamlingsfrihet, religionsfrihet. Og det er bare demokrati som kan sikre menneskerettigheter. Og derfor er det å skape møteplasser for dialog mellom politiske aktører, det å skape bedre forståelse og samarbeid mellom ulike politiske grupperinger, det at ikke bare flertallet skal styre, men med respekt for mindretall, det er viktig element i å utvikle et demokrati som er konfliktforebyggende fredsarbeid. Dette er noe av det vi holder på med på Oslo-senteret, og derfor også har gleden av å ha møtt dere fra Madia-menigheten flere ganger, og kunne snakke om. Så takk for at dere står på i fredens og harmoniens tjeneste. Takk for at dere arrangerer denne konferansen. Takk for at dere inviterte oss alle, og at vi får lov til å være her i kveld. Takk for det dere gjør for religionsfrihet, for forsoning, for fred og demokrati. Lykke til videre. For cirka 14 dager siden så åpnet endelig T-banen til Mortensrud. Og i den forbindelse så sto det en reportasje i Nordstrands Blad. Og en person som sitter her, hun uttalte at hun håpet at hun nå ville få sitteplass fra Skøyenåsen. Og hver gang jeg nå senere har tatt denne T-banen, så har jeg lagt merke til at enten er den stappa full fra Oppsal, eller som oftest er den stappa full allerede fra Ulsterud. Og i alle fall helt sikkert stappafull fra Oppsal. Og når vi da kommer til Skøyenås, så tenker jeg, om ordføreren nå kommer på T-banen, da får hun ikke sitteplass. Nå sitter hun, men om et øyeblikk så skal hun stå ved talerstolen. Vær så god. Ja, kjære alle sammen. Ja, det er helt riktig. Jeg får ikke sitte, skjønner du. Men jeg håper hver dag. Og det håpet er viktig å ha. Først har jeg lyst til å benytte anledningen til å takke Amadeus-menigheten for denne invitasjonen til denne fredskonferansen, og gi dere ros for dette flotte initiativet. Det er viktig at menigheter, uansett religion, engasjerer seg i dialogarbeid og slutter opp om arbeidet for å inkludere alle i vårt samfunn. Å sette ord på hva vi mener med begrepene som fred og harmoni, kan forhåpentligvis være med på å gi rom for å se at dypest sett så er alle mennesker like. Uansett hvilken religion, kjønn, seksuell orientering eller etnisk bakgrunn som vi har. Hva tenker så jeg på når jeg ytrer ordene fred og harmoni? Det er store og vakre ord og forpliktende ord som rommer utrolig mye. Av og til kan det være nyttig å ta en liten titt i ordboka for å se hva ordene egentlig betyr og hvor de kommer fra. Og ifølge den norske bokmålsordboka kommer det norske ordet fred
av frider på norrønt og betyr egentlig vennskapelige forhold. Harmoni kommer fra gresk for sammenføyning og foreslås definert som ordnet samklang i minst tre ulike toner. Kan vi da få til vennskapelige forhold i samklang mellom ulike grupper i vårt samfunn? Ja, det er jeg overbevist om, og det er vi langt på vei også til å få til. Som ordfører i byen så synes jeg det er veldig viktig å bygge videre på Oslos image som fredsby. Tildelingen av Nobels fredspris som skjer hvert eneste år 10. desember i Oslo rådhus, da er det slik at verdenssamfunnets øyne rettes mot oss og knytter byen opp mot fredsbegrepet. Jeg ønsker også at Oslo i tida som kommer skal utvikle seg til å bli enda tydeligere som en fredsby. Der forsvar og respekt for menneskerettigheter og internasjonal solidaritet er sentrale verdier. Jeg ønsker også en by der vi sammen skal jobbe for å få til gode oppvekstbetingelser, gode oppvekstmiljøer for alle barn og ungdom i denne byen. Jeg tror vi har det til felles alle sammen, at vi ønsker det beste for våre barn, og sammen kan vi også greie å bygge en by og lage en by der det er mulig. Jeg husker ofte på det afrikanske ordtaket som heter «It takes a village to raise a child», som handler om samarbeid med det lokalsamfunnet, med byen og foreldrene for å skape gode oppvekstbetingelser for barn og unge, noe som jeg mener er helt sentralt for å skape et samfunn som er i fred og harmoni. Jevnt over så er jeg optimist. Jeg tror vi beveger oss helt flott i riktig retning her i byen. Vi ser at mangfold i Oslo, at det er blitt en berikelse og en styrke for hele byen og for hele befolkningen. Dagens unge er mer tolerante enn foreldregenerasjonen, og forstår at vi kan være forskjellige, og ha ulike meninger, men likevel møte hverandre med gjensidig respekt. De som vokser opp i Oslo i dag har vært vant til å ha klassekamerater fra ulike deler av verden, og de har kunnskap om og interesse for ulike kulturuttrykk. Så kan vi ikke være blinde for at det også finnes noen utfordringer, noen uheldige tendenser i vårt samfunn også. I enkelte miljøer radikaliseres ungdom i religionens navn, og på ytterste høyre fløy finnes det også de som børster støv av et gammelt rasistisk tankesett. Jeg tror at dette handler om sårbare unge mennesker som føler seg ekskludert i vårt samfunn, og som kanskje lever litt på siden av det samfunnet vi ellers alle vi andre kjenner, og som søker seg mot et miljø som kan gi dem en følelse av faste rammer og tilhørighet. I ytterste konsekvens kan denne type radikalisering føre til vold, slik vi har sett både her hjemme, men også i Frankrike, Belgia, Kenya, Pakistan, India og Libanon, bare for å nevne noen. Listen er dessverre alt for lang. Jeg synes det er skremmende at vi ser tendenser til at mange retter pekefingeren mot muslimer generelt for det som har skjedd. Vi kan altså ikke klandre de kristne for det som skjedde 22. juli 2011, bare fordi terroristen var døpt i en norsk kirke. Vi kan heller ikke klandre norske eller europeiske jøder for statens Israels brudd på folkeretten. Og likeledes kan ikke norske muslimer stilles til ansvar for at det begås terrorhandlinger i islams navn. Vi må bekjempe den diskrimineringen flere religiøse grupper opplever nå, samtidig som vi også må våge å møte utfordringene radikaliseringen representerer. Norge er et gammelt demokrati, og vi har hatt religionsfrihet her i over 150 år. Det flerkulturelle samfunnet, slik vi kjenner det i vår samtid, er av nyere dato. Det var ikke slik når jeg vokste opp på 50- og 60-tallet, men det flerkulturelle samfunnet nå representerer i byen har gjort byen mer spennende, har gjort at byen har blitt enda mer bra og god å bo i. En felles respekt for fundamentale fellesverdier mener jeg er avgjørende for vårt samfunn. Demokratiske spilleregler skal følges, ytrings- og religionsfriheten er helt grunnleggende, og menneskerettighetene er grunnleggende, og det sivile lovverket gjelder for alle, og har selvfølgelig forrang overfor religiøse lover. Alle
har krav på å bli møtt med respekt av andre. Menneskehetens historie byr på uendelig mange eksempler på at grusomme handlinger har blitt begått i religionens navn. Jeg tror ikke religion er problemet. Jeg tror snarere det handler om at vi mennesker må jobbe med våre holdninger og verdier. Vi må se betydningen av å knytte vennskap med hverandre og finne tonarter vi kan synge sammen, uavhengig av hva vi tror på. Den største utfordringen er kanskje at vi ikke har nok møteplasser. Vi kjenner rett og slett ikke hverandre godt nok overalt. Her tror jeg faktisk at barn og unge i dag i Oslo er kommet en del lenger enn kanskje mange av oss voksne har. Barn møter hverandre i barnehagen, barn og ungdommer møter hverandre også på skolen og i andre sammenhenger, og knytter dermed også tettere bånd som lærer dem å forstå og respektere hverandre. Jeg er overbevist om at vi har mer til felles enn vi har av ulikheter, og jeg tror absolutt at vi kan knytte tettere vennskapsbånd og enes om en toneart, uansett hvilken stemme vi har. Jeg tror på fred og harmoni og demokrati. Helt til slutt så vil jeg avslutte med et sitat fra en av de virkelig store fredsaktivistene og fredsprisvinnerne som har mottatt fredsprisen her i Oslo. Og det er Nelson Mandela. Han sa det på denne måten: "No one is born hating another person because of the color of the skin or his background or his religion. People must learn to hate, and if they can learn to hate, they can be taught to love. For love comes more naturally to the human heart than its opposite." Tusen takk for meg. Det gjenstår nå en taler, Sir Iftikhar, og hans tale er på engelsk. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم The invocation that I have just recited in Arabic is a testimony of my faith and belief, which is I bear witness that there is none worthy of worship except God Almighty, Allah. He is one and has no partner. And I also witness that Muhammad is the servant and messenger of God Almighty. After this, before I speak, I seek refuge with Allah from Satan the rejected, and I begin in the name of Allah, the gracious, the merciful. Highly esteemed national president, respected chairperson, excellencies, honorable members of parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Peace and blessings of Allah be upon you. It is my special privilege and honor to be invited to share my thoughts on Islam for peace and harmony, which is a key issue in the world of today. I thank you all for attending this event, and I'm particularly
very, very happy and pleased that amongst our guests we have the former Prime Minister and also Her Worship, the Mayor of Oslo. That gives us the reassurance of your support in our efforts to present to the world the true peaceful face of Islam. I also thank the organizers for bringing us together for peace while we are still enduring the horrors of senseless destruction of innocent lives of children, women, and men in various countries of the world. In the path, and actually we as Muslims and Ahmadis believe, and we have experienced that Islam is the path of righteousness that leads to everlasting inner peace, peace within the family, the surroundings, the community, the nation, the country, and beyond. Yet, if we look at the history of religion, we see that no prophet had ever preached the killing of others. If subsequently the teachings are twisted and given wrong interpretations, as unfortunately, some people professing to be Muslims have done, it is not the fault of God, the Prophet, nor is it the fault of his teachings. This is very important to understand in the present scenario. This indeed has been the teaching of all prophets, not only Prophet Muhammad of Islam, especially the teaching of the founder of Islam, Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him. In my humble presentation, a very brief presentation today, let me share with you the teachings of Islam that are given in the Holy Quran, our scripture, to establish peace and harmony on earth. That indeed is the call of the time because of the misconceptions, misunderstandings, and misinterpretations proliferated against Islam and the media portraying Islam as the cause of the destruction of life and peace around the world. The vision of God that is given in the Holy Quran with reference to peace is He is Allah, the source of peace. He is Allah, the source of peace, the bestower of security, the protector, the mighty, the subduer, the exalted. I would like to strongly emphasize here that it is God, our Creator, who is the source of peace and the bestower of security. It is quite obvious from this verse that the one who is the source of peace and the bestower of security, how can he cause his faithful to destroy peace and security on earth? Such behavior is solely for the account of those who reject God and his peaceful teachings. It is only those whose deeds and actions conform with the teachings of God and his prophets, who can merit to be true followers of God. One of the attributes of God that has been mentioned in the Holy Quran is that he dislikes those who violate peace. According to Islam, God metes out punishment to such people, if not in this world, then certainly in the next. And those who spread peace, security, and love, God blesses them in this world and will in the hereafter as well. All religions, according to Islam, endeavor to bring humans back to their Creator on the one hand, and to establish an ideal relationship with their fellow human beings on the other. The worldwide Ahmadiyya Muslim community, which has been founded upon the teachings and traditions of true Islam, upholds this fundamental point of love and peace and practices and preaches it to others. Peace can be established in this world
only if everyone recognizes God and understands this point, that it is by loving the Creator alone that we can love His creation. Let me emphasize that for peace in our lives and in our homes, relationship with God is paramount. A home devoid of the love and worship of God is a home without true peace. We must also understand that the spirit of true justice, the spirit of true justice, is a prerequisite of true Islam for peace. Justice, in fact, is one of the principal pillars of true Islam. In this connection, God Almighty in the Holy Quran tells us that peace will only come about with justice and benevolence. It does not need much to agree that the root cause of the maladies in the world today is deprivation of justice. In the Holy Quran, God Almighty says that be always just, whether it is your enemy, whether it is your friend. You must always be just. That is nearer to righteousness. And fear Allah. Surely Allah is aware of what you do. The founder of the Ahmadiyya Muslim community, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, peace be upon him, who has been designated by Allah to revive true Islam, and most of us sitting here are a witness that his mission to do so is succeeding gloriously, states in this respect, Allah the Almighty says about justice that it cannot be achieved without truthfulness, that your enmity towards enemy nations should not hinder you from dispensing justice. Remain just because righteousness lies in it. Therefore, the foundation of justice will be laid in this world only when each and every individual of the society realizes that he has to win the pleasure of the Creator by following his commandments. And such individuals collectively create peace on a broad basis, as the Ahmadiyya Muslims are trying to do throughout the world. Although many of the world's large countries are trying to do something, their efforts ignore the dimension of their Creator, and their personal and political interests become paramount. We can see many examples of love for peace in the life of the Holy Prophet Muhammad, peace and blessings of God be upon him, and Islamic history. But the genuine, real urge for peace comes from the heart, and the voice that comes from the heart is only one that establishes real peace, because it is based on love and warmth. There are many such incidents during the time of the Holy Prophet, peace and blessings of God be upon him, and the real reason was that those people were standard bearers of justice and equity because they had real fear of God in their hearts. And today, the followers of true Islam, the members of the Ahmadiyya Muslim community, are indeed the flag bearers of peace everywhere in the world. Much of Prophet Muhammad's life, after being commissioned, was devoted to ensuring that all conflicts in society were minimized or reduced. On arrival at Medina, after his emigration from Mecca, the Prophet devoted himself to the organization of the city, and he brought together all the people, whether they were believers in religion, whether they were not believers in religion, whether they were Jews or Christians. He brought them all together, and he prepared a charter, which is known as the Charter of Medina, or the First Constitution. And that charter just destroyed all the fears and brought all the people together as human beings without any discrimination or distinction. He was also very particular about the rights of religious minorities. He ordained a very special charter for the rights of Christians. He said, Christians must be allowed to worship freely. They must have all the freedoms for the pilgrimage, for doing whatever they have to do.
and they must be treated equally with the Muslims and all the other citizens of Medina. And therefore, he was adored by the Christians. He said, no Muslims should go and destroy the churches. On the contrary, Muslims should go and try to work with the Christians and build those churches which have been damaged or destroyed. Throughout his life, from his adolescence to his death, the Holy Prophet of Islam promoted peace among the people in one form or another. The Holy Prophet of Islam has taught us a golden principle, which is to choose for others what we would like to choose for ourselves. Because the lack of peace is caused by an anxiety of the heart. And these anxieties are born whenever deprivation is felt, when one feels oppressed, when one feels inferior, and feels that there is no hope for justice, when the gap widens between the rich and the poor, when one feels that there is a lack of equal opportunities for progress, and when a country tries to prove its supremacy over another. When this golden principle is forgotten, of choosing for our brothers, sisters, what we would like to choose for ourselves, then these and many other similar factors blow peace into pieces. Therefore, we must understand that peace requires humility. Peace requires honesty, trustworthiness, righteous conduct, and equitable treatment of all members of a given society. And that is the teaching of true Islam. Thus, the foundation of peace rests upon proper respect of human life and recognition of the rights of all individuals. The Ahmadiyya Muslim community, which is the embodiment of true Islam, has created a society which abhors violence, abhors terrorism, respects human rights, freedom of religion and expression, the fundamental basic needs of shelter, clothing, and food for all humans, the rights of women, and the provision of educational and health facilities to all. Those are the fundamentals to structure a peaceful society where justice and harmony prevail. Today, in every country, people of different religions live side by side, as they do in this country. Therefore, it is necessary, and it is the need of the time, that within our cosmopolitan societies, the bond of love and affection should be strengthened. Respect and honor for one another should be inculcated. Allegiance to one's country should be infused. This is very important. Allegiance to one's country should be infused amongst the entire society. And most importantly, the love of God should be instilled in the hearts of people. The present head of the World Ahmadiyya Muslim Community, Hazrat Mirza Masroor Ahmad, who was here a few years ago to open this mosque, has been addressing world leaders to follow the path of lasting peace by adhering to the fundamentals of peace given by Islam. In his recent keynote address at the National Peace Symposium in the United Kingdom last month, His Holiness spoke of the fundamental need for justice and equity at all levels of society in order for genuine and long-lasting peace to be established. He called on the media, and this is very important, media should understand their responsibility. He called on the media to use its influence as a force for good and a force for peace by publicizing the positive activities of the majority of Muslims across the world, as opposed to the tiny minority who were perpetrating mass cruelties falsely in the name of Islam. Why should the name Islam be associated with such people or groups who engage in violence, terrorism, and ruthless, merciless destruction of humanity? The Turkish president last week questioned the meaning of jihadists. According to true Islam, jihad is a sacred activity for
self-reformation and spiritual advancement and does not involve engaging in terrorist activity. Such activities have nothing to do with Islam or any other religion. The efforts of the Ahmadiyya Muslim community in promoting peace throughout the world have been highly commended and praised by world leaders, as you saw in the video which was shown at the beginning of this program. The Right Honorable Stephen Harper, the former Prime Minister of Canada, he was very, very praiseworthy, and he said the head of the community was a courageous champion of peace. And similarly, Anthony Byron, federal member of the House of Representatives of the Australia, when the head of the community visited Australia, he said, "We are very impressed by Ahmadiyya Muslims because they promote dialogue and always seek to benefit their local communities." And also, when the head of the community addressed congressmen and the senators in the Capitol Hill in 2012, Nancy Pelosi, a congresswoman, she praised him a lot, and he said, "His Holiness offered a message of wisdom and compassion, implored us all to build bridges of understanding, and inspired us to remain dedicated to the mission of peace and the cause of justice. His Holiness and his community are a critical thread in the fabric of American life and success, always staying true to our values, pluralism, equality, nonviolence among nations, and respect among faiths." The Right Honorable Theresa May, she was full of praise for the community's approach to, as she said, destroying the poisonous convictions of the extremists through peaceful dialogue and through education, as our worship mayor of Oslo said to us right here now. Those are very important factors, but those are a few of the scores of such encouraging compliments paid to the leader and the members of the Ahmadiyya Muslim community worldwide. We believe a time will definitely come when, in the words of the Holy Bible, the meek shall inherit the earth, and the words of the Holy Quran, my righteous servants shall inherit the land, and the words of the Holy Gita, such men would rule the world who are free from malice towards all beings, who are friendly as well as compassionate, who are free from egoism, and those who are not source of annoyance to the world and never feel offended by the world. Therefore, my humble plea to you is to help and support the Ahmadiyya Muslim community by promoting understanding and appreciating the teachings of true Islam, and encourage the media to join this campaign to create a society where respect, love, compassion for all, and peace and harmony will prevail, and humanity is bonded in love with its benevolent creator. Today, we must in solidarity work together to establish peace, to save our future generations from a life of torment. We must ensure that our youth are strongly bonded with their creator, and the values of spirituality and morality are deeply ingrained into their lives. We must not let our future generations sink into that pit of darkness from which our ancestors brought us out to where we are today. It is my fervent prayer that God Almighty makes the world understand the true Islam, which today is represented and portrayed by the Ahmadiyya Muslim community. Norway remains an outstanding nation to promote peace, reconciliation, development. The value Norway places on human solidarity and their respect for humanity has always been exemplary. We are sure Norway will continue to play a constructive supporting role and enable progress towards real and lasting peace in the world, as they have been doing throughout their history. They have been the source of resolving so many conflicts in the recent times in the world, which I have no time to talk about. But it's a great, great compliment
to this nation of peace-loving people. I'm sure that with good understanding and by the grace of God, working together in solidarity, we can definitely, definitely make a difference. May God enable us to do so. I thank you again for your gracious invitation and according me this very special privilege and honor to share some of my thoughts with you in the time that I had at my disposal. God bless your homes. This is very important for all of us. We all want peace in our homes. God bless our homes with everlasting peace and enable us to be the flag bearers of true Islam for peace and harmony. I thank you very much, and I end my thoughts, my speech with a prayer. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alameen. And my last words are that all praise belongs to Allah, Lord of the worlds. Thank you very much. Vår leder, Mustafa Ashmuni Ramad Khan, Amir, vil si noen ganske få ord som avslutning, og deretter vil Sir Iftikhar lede dua. Og dua, det den form for stille bønn som vi muslimer ber, og når vi ber dua i denne menigheten, da sitter vi sånn, har hendene foran oss på den måten. Dette jo ikke naturlig for ikke-muslimer, men det det som foregår, og det en stille bønn. Og så kan jo de kristne folde sine hender, og de som verken det ene eller det annet, de kan jo bare sitte og være stille. Og tenke på fred i alle fall. Ja, takk skal du ha, kjære alle sammen. Takk, tusen takk for at dere tok tid til å komme hit i dag. Nå vi avslutter denne konferansen, og vi vil tradisjonvis avslutte med stille bønn, som trosforsvar sa, hvor alle kan delta på sin måte. We shall now pray in our traditional way. We pray silently with our hands raised. But we shall all pray for peace in the world. We shall pray that all those who are professing to be following the teaching of God but destroying the world, Allah guide them to the path of righteousness. And all of us are successful in contributing to creating the world which we all aspire for, a world of peace and harmony. Please do pray in your own way, but we will raise our hands and pray for a short while. Please join me in silent prayer. Amen. Damer og herrer, da det bare maten som gjenstår. Og det var litt diskusjon på forhånd om vi skulle dele inn, men vi ble enige om at ettersom det tre steder for servering, og ettersom vi nå har snakket så mye om fred, så må man greie å gå fredelig bort og dele på det som Og de som ønsker det kan da senere få en omvisning i moskeen, og man kan også da få med seg bøker og andre ting som ligger i poser her, de som da ikke allerede har fått det. Og så, når dere vel forsynte, nå med det åndelige og snart med det mer legemlige, så deretter ønsker jeg fra min plass dere alle vel hjem.